Hei. Jeg har sterke fritidsproblemer. Og siden jeg har det, skal jeg vise frem alle kostyene mine. Jeg har en sau, som er en vanskelig sett. En sau som heter Sau, som siden bestevenninnen mi for mange år siden, som flyttet til Larvik i 2. klasse, hun sa Sau. Så den ble hetende det. Så det er Sau. Så er det kaninen min. En sånn random kanin jeg bare har. Jeg har masse kostyr, jeg ikke aner hvor jeg har de fra. Denne er fra Ikea. En sau. Den eier. Tusenfryd Bamse. Korpslotteri. Stor i stedet denne. En stor nese, mage, bein. Ja, det heter kanskje armer her, ja. Og bein. Tusenfryd papegøye på vunnet et eller annet. Denne kjøpte jeg i en dyrepark i Tyskland. Korpstur for 2 år siden. Sommeren, ja. Tusenfryd drage. Øggeren. Pappa og Theo pleier å kalle han Øgli. Og stor sau. Slange fra Ikea. En sau, jeg tror det er den nyeste postbakten. En bamse som er med staffelhodet. Kjøpt i Risør, for vi har hytte utenfor Risør. Ugla til Theo, ligner på Hedvig. Jeg har veldig lyst på den egentlig. Se. Tusenfryd drage. Det er Juben, oppkalt etter julen og Ruben, som er fra for mange år siden. Fikk en døbberstein min. Kanin, ja, som var bitteliten. Og store kanin. Jeg har bestemt meg for at den skal hete det. Store kanin. Ja, håper dere ikke får litt mer fritidsproblemer som meg. Men nå må jeg gå og spise.